Det var vått også I hoff da kongen kom på besøk. Likevel foregikk mange av aktivitetene ute. Det var nok godt å komme seg inn I varmen. Og der fortsatte aktivitetene. For noen var kongen veldig stor I dag. Vi møtte jo en hyggelig kar, og veldig jovial. Og han snakket med ungene rundt omkring, og praten gikk lett og livlig. Og jeg meget fornøyd med at han valgte hoff. Busselskapet NOW skylder deg